Tusen hjertelig takk, Torunn, og hjertelig velkommen alle sammen. Jeg skal bare starte innledningsvis med å si at nødutgangene er på hver side, da. Og så er det bare å gå enten til venstre eller høyre og ut sånn der dere kom, så er det sagt. Flott å se så mange, og jeg må bare innrømme at Strindens er en av mine favoritter, for jeg er altså korpsnerd og synes da det er ekstra flott med blåseinstrumenter. Så det var jo en flott start. Jeg har fått den store æren å ønske velkommen til Læringsfestival 2015. En nasjonal konferanse for universitet- og høyskolesektoren om læring, om teknologi. Og i de neste to dagene så skal det dreie seg om læring og undervisning. Og vi skal få mange spennende innlegg. Jeg så på programmet at arrangøren hadde vært så røs å gi meg da faktisk over 20 minutter til innledning. Og så tenkte jeg, hvordan gjør jeg det? Og jeg har da lyst til å bruke den tida, jeg må bare si dere det, til å fortelle dere historien om Akari. Den vil fortelle hvorfor vi på NTNU ønsker å arrangere denne konferansen. Så her kommer historien. Stedet historien skrives er Tromsø. Det er mai, og året er 2030. Kari er ansatt ved Norges arktiske universitet. Det har et litt lengre navn, men vi har bare kalt det Norges arktiske universitet, som førsteamanuensis i informasjonsteknologi. Kari får en veldig hyggelig telefon fra en mann på kompetansesenteret ved Norges arktiske universitet. Det er en sånn telefonsamtale som kommer på Skype med bilde, og det hele er veldig all right. Han forteller at Karis søknad om å få opprykk til professor er blitt innvilget av universitetets kompetanseutvalg. Hun har altså blitt professor i en alder av 35 år. Og hun er fortsatt en av få kvinner i dette fagområdet. Det har vært en spenning rundt dette, som har vært i flere måneder, og nå løses den ut. Hun bare måtte ta seg en løpetur. Det var fortsatt brøytekanter i Tromsø, men det var lyst hele dagen, og hun brukte turen til å rekapitulere. Når startet det her? Jo, det startet kanskje så langt tilbake som i 2015. Hun går på videregående skole i en passe stor vestlandsk by, som hadde da opplevd oljekrisen for alvor. Og hun ønsket å studere informasjonsteknologi. For i hennes oppvekst så var det utviklet så mye IT-teknologi som folk sleit med å ta i bruk. Ikke minst så var det sånn innenfor utdanningssektoren. Den hang litt etter. Og Kari brukte vinteren godt det året, det husker jeg, med å undersøke alle alternative studiemuligheter over hele landet. Hun husker hun brukte studiebarometret. Det var akkurat kommet det året. Og hun så jo at der fant hun studentens egen stemme på hvordan studiene var. Så forsøkte hun å finne lærestedenes stemme. Det var ikke alltid like tydelig det, husker hun. Det var mange spennende navn på studieprogrammene. Men hva var egentlig læringsutbytte for de ulike studiene? Og hvor var det hun egentlig kunne møte flinke lærere? Litt tilfeldig så hadde hun plukket opp på en Twitter-melding fra en konferanse i Tromsø at det var blitt plukket fram en flink og dyktig studieprogramleder på Gjøvik. Han var skolert og dyktig. Det er ikke ofte man hørte at det var de som arbeidet med utdanning i universitet- og høyskolesektoren som ble løftet frem på den måten der. Kanskje var det noe? Ikke så dumt å flytte på seg, kanskje. Gjøvik var på størrelse med heimbyen hennes. Og informasjonsteknologi på Gjøvik, det virket spennende. Hennes første studiehøst i 2015 startet med en kvartett flotte lærere som alle var svært engasjert. Det hadde vært læringsfestival i Trondheim i mai, og de hadde blitt veldig inspirert.
De ønsket å jobbe sammen med studentene om å kombinere pedagogikk og teknologi. De ønsket å utvikle læringsinnholdet sammen med studentene, basert på prinsipper rundt problembasert læring. Det skulle egentlig egne seg veldig godt for informasjonsteknologistudenter. Og digitalisering i alle ledd var da satt i fokus i det studieprogrammet. Studentene skulle selv bli spesialister på digital studieteknikk. Enda hun tenkte jo når hun begynte at det har jeg nå jobbet med i hele min tid på skolen. Det var veldig kjekt det første året, og hun vurderte aldri å slutte, selv om det var mye arbeid. Læringsmiljøet var godt, hun trivdes, og hun opplevde at hun presterte noen ting, at hun lyktes. Hun var motivert. Andre året i bacheloren, så fikk jeg et nytt team av lærere, som også samarbeidet veldig godt, koordinerte seg. De hadde allerede vært på sin andre læringsfestival i Trondheim i mai. Og de var ivrig, for de ønsket å utvikle undervisningssamarbeidet mellom campusene, som da var blitt etablert i Gjøvik og i Trondheim. Kollegaene i Trondheim hadde et litt annerledes fokus på faget, og studentene i Trondheim hadde hørt at de var så fornøyd med læringsmiljøet sitt på Gjøvik. Et samarbeid, det måtte jo komme alle studentene til gode. Kari, hun husker hun var med i referansegruppe som studenter. Hun evaluerte bruk av video, hun jobbet med konsept rundt fjernundervisning, og både studentene og lærerne, de ble ganske erfarne etter hvert på det her. Siste året i bacheloren, det var planlagt med utvekslingsår på høsten. Og Kari, hun kunne ha tenkt seg Syd-Italia. Deilig høst og sol og varme. Men faglærerne på studieprogrammet, de anbefalt sterkt at hun skulle reise til et universitet i Nord-England. Sjansen for å miste studieprogresjon, sa de, var små. Det var godt og tett integrert samarbeid som var etablert, og studiene var tilpasset hverandre. Dessuten så var det faktisk sånn at det engelske universitetet var kommet mye lenger med digitalisering. Lærerne var mer skolert i prinsipper rundt teach less, learn more, og alle eksamenene var naturlig nok digitalisert. Flere av professorene på universitetet hun hadde utveksling på, hadde fått stipend fra den statlige institusjonen i England, som hette den gangen Higher Education Academy. Og de hadde fått det fordi de ønsket å lære mer om Kahoot og smart læring. Og det var konsepter som opprinnelig hadde kommet fra Norge, sa de. Utvekslingsåret ga inspirasjon. Hun jobbet mye sammen i gruppa, hvor studentene underviste og vurderte hverandre. De kommuniserte på mange måter. Og det der med nytte og misbruk av IT, det ble bare mer og mer spennende. Så hun ble motivert og ønsket å fortsette med en masterutdanning når hun kom tilbake. Men industrien i området rundt Gjøvik, de trykte på. Kvinnelige IT-ingeniører var jo en stor mangelvare. Industrien tilbydde gode jobber, god lønn, godt arbeidsmiljø. Ingen tvil om det. Hun var på nippet mange ganger til slutt i studiene sine. Takke ja til sikker jobb. Men det var på grunn av de gode lærerne, det gode forskningsmiljøet og det gode læringsmiljøet hun faktisk holdt igjen og fullført masteren sin. Og en gryende tanke hadde begynt å vokse. Kunne kanskje universitetet være en god plass og et godt sted å jobbe? De som jobbet på hennes studieprogram likte i hvert fall jobbene sine veldig godt. De var gode rollemodeller for hun. Siste året på masteren så begynte hun å se seg om etter et PhD-stipend. Hun måtte ha is i magen. Stipend vokste ikke på trær, og hun visste at en doktorgrad var helt nødvendig for å få en vitenskapelig stilling på et universitet. Året var 2020. Satsningen hevet. Den står for helse, velferd og teknologi. Den var inne i sitt femte år på NTNU i 2020. Hun så utlysningen av PhD-stipendiatstillingen litt tilfeldig. De trengte forskere i informasjonsteknologi som var koblet til utvikling av eldreomsorgen. Studiestedet var Trondheim. Kanskje var det på tide å flytte på seg igjen.
Og vi husker godt at den forskergruppa hun da kom til i Trondheim, den var tverrfaglig og spennende. Den holdt det nede på Øya helsehus som lå midt mellom St. Olavs hospital og Gløshaugen campus. Det var en stor gruppe med studenter på doktorgradsprogrammet i helseinformatikk. Og det læringsmiljøet var veldig godt, og det var helt essensielt for at hun skulle klare å holde opp motivasjonen med sitt doktorgradsprogram. Raskt så kom det spørsmål fra Institutt for datateknikk og informasjonsteknologi. De trengte lærerkrefter. Ryktene hadde gått at hun var interessert i å undervise. Da, på NTNU, så kom det hvert år 12 000 nye studenter. Alle studieprogrammene hadde innført en sånn minimumsbolk om bruk av informasjonsteknologi som ledd i allmenndannelsen. Det var behov for lærerkapasitet, men bekymringen hennes var jo at hun hadde jo ikke fått noe opplæring i å drive med undervisning. Men så viste det seg, det var ikke noe problem. For instituttet hadde vært med i et pilotprosjekt på NTNU, hvor man hadde utviklet lokal kompetanse og støttefunksjoner for lærere som ønsket å jobbe med utvikling og utdanning. Det var lett tilgjengelig. 4 år tidligere nemlig, i 2016, så hadde det fakultetet fått et senter for fremragende utdanning innen IT. Det var de som var drivkraften for dette pilotprosjektet. Og det hadde allerede startet med et sånn toppundervisningsprogram som NTNU hadde lansert året før. Og i det så lå det også at en kartlegging og behov, etablering av støttesenterfunksjoner var undersøkt. Det var til og med sånn at i det her NTNU toppundervisningsprogrammet, så var det sånn at det der SFU-gruppa hadde fått litt støtte over tid til å gjøre seg god, til å forberede en god søknad. Så det var ikke tilfeldig at de da hadde fått det i 2016. Og det var faktisk sånn at alle midlertidige ansatte PhD-studenter og postdokker fikk nødvendig opplæring før de startet å undervise. Og mentorene for det prosjektet var ansatte på instituttet, som faktisk nylig hadde kvalifisert seg som eksellente lærere. De var blant den første gruppen av vitenskapelige ansatte som var blitt medlem av NTNU Teacher Academy. Det var et system som var blitt bygd opp over lesten fra tilsvarende i Sverige. Eksempelvis Lunds universitet. I Sverige så hadde de jo etablert et sånt akademi for eksellente lærere bare noen få år etter tusenårsskiftet. Norge lå noen år etter, men det var jammen godt tenkt da at NTNU i alle fall hadde kommet i gang. I løpet av PhD-studiet med forskning og undervisning ble Kari mer og mer sikker på at hun faktisk hadde en jobb på et universitet i Norge. Hun takket derfor ja til en postdokstilling innen satsningen hevet, helse, velferd og teknologi. Og hun ønsket å kvalifisere seg for en universitetsjobb. Hun reiste et år til USA og fikk styrka sin forskerkompetanse betydelig. Da hun kom tilbake til NTNU, så hadde faktisk universitetet etablert en kompetansestrategi hvor medarbeidere i postdokstilling også skulle få sjansen til å utvikle sin pedagogiske kompetanse. Det var spesielt beregnet for de som da ønsket å sikte inn mot en akademisk karriere. Hun meldte seg på det programmet og fikk tilbud om å være med på 2 ulike utviklingsprosjekter. Et innenfor undervisning der man da... Hun koblet seg på det programmet, i tillegg til at hun jobbet med forskningsoppgaven sin. Postdokstillingen var blitt en innstegstilling, der også utvikling av utdanning var et kompetansemål. Det ene utviklingsprosjektet, det handlet om organisering av fysiske rom, støttetjenester, samhandling mellom studentene, hvordan skulle man bruke IT for å lære bedre. Det andre prosjektet, det gikk ut på å undersøke hvordan studentenes læringsutbytte var oppnådd etter at man brukte spillteknologi i undervisningen. Og begge prosjektene hadde blitt igangsatt noen år tidligere etter at lærerne hadde vært på sin første læringsfestival i Trondheim. Det var så langt tilbake som i 2015.
Kari var stolt over resultatene sine i begge prosjektene. Hun hadde til og med fått antatt et paper til årets læringsfestival. Den var nå nummer 10 i rekka. Resultatene hennes hadde vakt oppsikt. Nåløyere for å få igjennom paper hadde strammet seg til med årene. Det hadde vært en inspirerende konferanse, og det som var aller mest nyttig, det var at hun traff folk fra mange ulike fagområder. Det husket hun var viktig. Samtidig som hun var en sentral forsker i satsningsområdet Hevet, som da var helt i innspurten av sin tiårsperiode, så hadde Kari vært med på utviklingen. Tospannet. Hun hadde jobbet parallelt med forskning og utdanning, og nå var hun blitt 30 år. Året var 2025. Postdoc-perioden nærmet seg slutten. Nå var det virkelig på tide å finne og fast etablere seg. Ville hun lykkes med karrieremålet sitt? Det var da Norges arktiske universitet lyste ut en førsteamanuensis-stilling. De krevde både dokumentasjon av forskningsarbeid og utvikling av utdanningsarbeid. Hun kunne stolt legge fram begge sine mapper med paper på forskningsområdet og utviklingsarbeid hun hadde jobbet med på utdanning. Ved Norges arktiske universitet hadde man jo bestemt seg for å holde på kvalitet ved ansettelse. Og allerede for 15 år siden så hadde jo det nyfusjonerte helsefakultetet der enkelt og greit sagt at ingen får fast ansettelse før de får dokumentert tilstrekkelig forskning og pedagogiske kvalifikasjoner for å få stillingen. Og gjennom et samarbeid med NTNU innen NTNU toppundervisning bestemt begge institusjonene seg for at det skulle være standard for alle ansettelser. Snart gjaldt jo det på alle institusjonene i Norge. Ja, da vet dere hva det var som skjedde med Kari videre. Hun fortsatt å jobbe. Etter løpeturen, når hun kom hjem, så kjente hun at hun var ikke helt i toppform. Kunne det være at det andre prosjektet som hun og samboeren hadde jobbet med noen år hadde slått det? Kanskje var det sånn at hun faktisk ikke var i slaget fordi hun var gravid? Selv om det var svært ønsket, så håpet jeg at det ikke endret reiseplanene neste uke. For hun hadde gledet seg et helt år til å dra til Trondheim på læringsfestival. Det var blitt et av årets høydepunkt. I år skulle til og med hun holde hovedforedraget, og det var en ære. Hun skulle fortelle om hvordan hun hadde bygd opp pedagogisk mappe med utviklingsprosjekter, helt fra hun var PhD-student i Trondheim. Ja, kanskje egentlig fra hun var masterstudent på Gjøvik. Og siden hun kom til Tromsø, så hadde hun jobbet mye med studieprogramlederrollen også. Hun så jo når hun kom dit at den var nok fortsatt litt uklar, og det var behov for opplæring av studieprogramledere. Men ikke minst så gledet hun seg til å nå kunne slippe nyheten da, om at hun faktisk var blitt vurdert til professorkompetent. Takket være både forsknings- og utdanningsarbeidet sitt. Snipp, snapp, snute. Framtiden vil vise hva som blir riktig, men vi vet at mye er nå satt i gang. Alt dette er mulig å få til. Jeg håper disse to dagene vil inspirere dere. Dere husker historien til Kari. Dere kan reise hjem. Jobbe, være mer motivert og ha bedre forutsetninger for å prøve ut og bruke nye ideer i undervisningen. Jeg håper dere får utvidet nettverket deres, sånn at dere får nye ideer og muligheter. Vi har kalt konferansen Læringsfestival, fordi at alle må bidra. Vi håper derfor på engasjement. Dere må bidra selv. Dere må ta del i diskusjonene, og vi har faktisk laget til noen sånne diskusjonsarenaer som dere kan bruke, også for å møtes. Det vil dere høre litt mer om senere, men vi har laget til både et chat-møtepunkt. Vi har en Twitter-hashtag dere kan bruke. Det kommer litt mer om Today's Meet også på tavla, og ikke minst under middagen så skal vi ha Teach Meet, slik at dere kan da få bidra med ideer litt mer spontant utenfor programmet. Det skal Torunn, som leder konferansen, si litt mer om etterpå.
så vil jeg vel bare sånn avslutningsvis si at aldri så har det vært mer viktig at utdanningsområdet faktisk blir satset på. Kunnskaps-Norge er helt avhengig av det, og det er veldig mange som bidrar. Vi ser at utdanningsområdet krever innsats fra mange hold. Hadde ikke Kari vært i et system hvor det fantes mange i støttefunksjoner som hjalp til, drev med opplæring, drev med utvikling. Det måtte finnes en ledelse som ga medarbeiderne tid til å drive med utviklingsarbeid. Det måtte være en karrierestige som faktisk gjorde at det var motiverende å bruke tid på det her. Og et samspill med studentene som gjorde at de opplevde at studiene ga dem mening. Det er alle de brikkene er viktige å ta. Og programmet i dag, jeg skal ikke gå igjennom det i detalj, dere får studere det nøye, det har elementer fra alle sidene her. Jeg håper dere finner noen ting som dere vil like. Det er aldri viktigere enn nå at kunnskapsnasjonen Norge faktisk satser på å utvikle utdanningsområdet sitt, og vi har en del å gå på, tror jeg. Dere er våre viktigste bidragsytere, så jeg hadde lyst til å ønske dere lykke til med konferansen, og håper det blir to inspirerende dager som dere da kan huske tilbake i 2030. Det er jo ikke lenger enn millennium var, og det er like kort fram som det var tilbake til år 2000. Og det bare sier jo litt at det er mulig å få til når man bare satser og ønsker og har et felles mål. Takk for meg. Har alltid litt ekstra tid. Sånn, da skal jeg bare si noen få praktiske ting før vi får noen få minutter fra Rom for lek, som forteller litt om presentasjonen sin. Og dette var i grunnen det siste jeg så av dere i dag, for nå setter jeg på med brillene. Dere er veldig mange, og jeg beklager at det er litt dårlig plass her, men det er noen ledige plasser her, og det er bare et problem i plenum. Og vi synes jo det er fryktelig artig at så mange har hatt lyst til å komme, så vi sprengte dere inn, heller enn å begynne å si nei, i hvert fall for tidlig. Vi lukket jo etter hvert. Vi har lagt opp et program som er basert på at dere engasjerer dere i stoffet. Og det betyr vi legger opp til diskusjoner etter alle innledningene. Vi har Twitter med hashtag LF15, og vi har et eget chatterom som dere kan kommentere i, diskutere i, legge ut relevante lenker, si fra at nå har vi ikke noe luft i dette rommet, og så videre og så videre. Og vi har folk som følger chatten, så i den grad det er nødvendig med et direkte svar fra oss, så prøver vi å få til det. Men ellers er det åpent å diskutere der. Dere mellom også. Så er Læringsfestivalens nettsider, som jeg regner med at dere alle sammen kjenner, står adressen der, holdes oppdatert. Det er kommet inn litt supplering nå på programmet på paneldebatten. Ellers så ser det ganske likt ut det dere har fått i dag. Så har vi to mastergradsstudenter som prøver ut en konferanse-app, som de har utviklet, og det er en mastergradsoppgave. De er veldig avhengige av å få tilbakemeldinger på denne før de leverer oppgaven sin. Så hvis dere kan ta dere tid til å prøve den ut litt, kanskje er den også nyttig i dag, og sende dem tilbakemelding etterpå, så hadde det vært fint. De er egentlig avhengige av minst 50 stykker prøver den ut ordentlig. Vi har QR-kode både for chatterommet og for appen limt opp her. Chatterommet har Læringsfestivalens logo på toppen.
hvis ikke dere bare går direkte inn på lenkene. Skal vi se. Ja, så var det Teachmeeten. Den åpen til å melde seg på enten gjennom nettsiden våre eller gjennom chatten, helt frem til vi går til bords. Det 19.30. Blir det veldig mange som melder seg på, så blir vi nødt til å velge ut. Og da det tilfeldig utvelging som gjelder. Da dere advart. Dette rommet her streames i hele dag og i hele morgen. Så alle innledningene her vil foreligge på nett også. Det direkte streaming. Så skal vi egentlig bare møtes her i plenum nå og i morgen tidlig og på ettermiddagen i morgen. Ellers så skal dere få lov til å slippe å sitte så tett. Da deler vi en god gruppe av til den veien. Auditorium 6, den veien. Der spor 2 foregår. Vi har lunsj enda litt lengre i korridoren, bortover her. Dere vil antagelig kjenne på lukten hvor det er. Men gå i den retningen, så kommer dere til lunsj. Ellers så foregår alt det vi gjør her faktisk oppe på denne avsatsen her. Det auditorium L5, L6, og så har vi rom for lek som kommer i G138, som bare lengre oppe på denne avsatsen her. Utstillerne har plassen foran her. Nedenfor trappen. Alle sammen, de vært en tur innom, for de har valgt ut direkte, spesielt her for oss, sånn at vi ikke skulle få noen som ikke var interessante for oss. Vi har en veldig kort sporveksling før, etter innledningene nå i de to ulike auditoriene, før utstillerseminaret i Gyllendal og Rom for lek. Det bare for at dere skal kunne bytte frem og tilbake til det plassen dere har lyst til å være. Så det ingen pause. Pausen kommer nå. Vi har lagt opp til ganske lange pauser for at dere skal kunne treffe hverandre og prate sammen og bli kjent. For det også litt av formålet her. Og da tror jeg at jeg har vært gjennom det som er. Jeg vil råde dere til å både bruke chatten og Twitter. Og så vil jeg bare håpe at dere får to interessante dager. Og ønsker dere velkommen videre. Nå det rom for lek. Kort, liten fortelling om hva som skjer i demonstrasjonen. Hei. Ja. Hei, fordi jeg som ikke kjenner meg, det så mye kjente her. Jeg heter Kristine Sevik og jobber i Senter for IKT-utdanningen. Vi har et mandat som går på å sørge for bedre IKT. Bedre, ikke nødvendigvis mer, men bedre IKT. I barnehage, grunnskole, videregående skole og lærerutdanning. Så det egentlig alle sammen. Og i den organisasjonen så har vi da et prosjekt som går på å fremme, altså å få hente ut den innovasjonen som skjer i klasserommet. Finne de lærerne som gjør noe nytt, noe litt mer spennende med teknologi i fag. Og da definerer vi teknologi veldig, veldig bredt. Det trenger ikke være en datamaskin, det kan godt være en drone, et multikopter, hva som helst, så lenge det går på strøm og batteri. Og inni der så har vi da et lite prosjekt som vi kaller Rom for lek. For vi tror at det å altså lære, eller elever som leker mens de lærer, de merker ikke så godt at de lærer, men så lærer de mer. Så vi skulle flytte inn på Enkul-konferansen. Hvor mange her som skal på Enkul etterpå? Det noen, ja. Da har vi en hel innflytning. Da tar vi med oss nesten alt vi eier på et rom i 3 dager. Så stikk innom R6 på Enkul. I dag har jeg og kollega Vibeke med oss noen små ting. Inne i dette rommet R38, var det dette? Ja. Borti her, som vi gjerne snakker om hvordan de lærerne vi kjenner bruker. Hovedsakelig så har vi med oss virtual reality, Oculus Rift og en billig versjon. For de som vil prøve det og ikke har prøvd det før. Det veldig gøy, mye læringspotensial det. Vi har med oss noen droner som vi kan kjøre rundt med. Og så kan vi godt snakke litt om bruk av dataspill i fag for de som er interessert i det. Og så det et lite rom.
Så derfor så det sånn at vi begynner 11:55 med gruppe 1. Altså det vil si førstemann til mølla da. Det et bittelite rom inni der. Og så kommer det 12:30, kan de neste komme inn. Så har vi en liten intro før folk får lov til å leke. Og så det 12:55, siste gruppe. Så altså 11:55, 12:30 eller 12:55, det vil si inn i lunsjen, kan dere komme og leke med oss. Det var det. Da det pause. Takk for meg.